I Word versjon 1810 har man nå muligheten til å sette inn ferdig animert 3D-grafikk i et dokument. Finne funksjonen fra sett inn og 3D-modeller. I dialogboksen som åpnes, så er det da de gruppene som har det lille ikonet nede i venstre hjørne, som har animerte modeller. Merker den ønsker å bruke og klikker sett inn. Når modellen er satt inn og den er merket, så har jeg da tilgang til verktøy for 3D-modellformater. Avhengig av hva slags 3D-modell man har brukt, så vil det være tilgang på en eller flere scener. Det vil da endre på type animasjon. Man kan også benytte de ulike visningene. Man da vil benytte den scenen som er i bruk.